jingle bell rock, a jingle bell swing, and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Hei alle sammen, nå er det lille julaften, klokka er snart ett. Jeg har vært våken en stund og sånn, men Andreas kom hit og vekte meg klokka 12, faktisk. Eller litt før, for vi utvekslet gaver. Vi har ikke åpnet dem, vi skal åpne opp julaften. Nå ser jeg som en dritt, og jeg har lyst til å dusje og det her håret. Jeg har ikke giddet å tatt ut fletten engang. Og det er en ting jeg vil ta opp, noe som jeg synes er veldig unødvendig av folk, og det er... Og det er liksom den lille prosenten av dere som mener det og gjør det. Liksom når jeg sier at jeg ikke har en bra dag, eller at det har skjedd noe som har gjort at jeg har blitt litt lei meg i dag, så sier jeg at jeg vil ikke fortelle det. Det er visse folk som ikke respekterer at jeg ikke vil fortelle det. Skriver at det... Ja, men når du sier du har en dårlig dag, så må du jo fortelle hva som har skjedd, for vi vil jo vite. Åh, du er så dårlig, du burde bli som andre YouTuberer, for de åpner seg mer. Jeg har sittet og grinet på en video og fortalt dere om alt jeg føler om skole og press, og hvordan jeg har det om dagen. Hva er det med å ikke åpne seg med den videoen der, tenker jeg. Jeg vet jo, jeg bare skal drite i sånne kommentarer, men det er så irriterende. For jeg bruker så mye av livet mitt på YouTube, og jeg deler så å si alt. Jeg mener jeg deler så å si alt som skjer, utenom liksom det private som ingen har noe med, utenom meg selv og hva det enn må gjelde. Og det er så synd at folk bare krever mer og mer og mer. Jeg skal filme på julaften, er ikke det bra nok liksom? Jeg deler så å si alt som skjer i livet mitt, og jeg føler det er jo en grunn til at mange av dere sier at dere føler dere kjenner meg før dere møter meg. Fordi jeg er meg selv, og jeg deler meg på YouTube. Det blir liksom sånn når folk sier at du må fortelle hva som har skjedd, liksom. Når ting har skjedd, og jeg sier liksom, jeg vil ikke snakke om det, men jeg har det bare ikke så bra nå. Jeg kan godt si at jeg har en dårlig dag, uten at jeg må gi noen forklaring. Og det er det som irriterer meg, og jeg vet at det kanskje er de mindre som ikke forstår alt, og ikke forstår alt hva man burde si om det i mening. Tenker like mye som kanskje de eldre gjør, men det er liksom, vær så snill og tenk dere om. Og det at dere sier at jeg er upersonlig og sammenligner meg med andre YouTuberer, det er noe av det verste jeg vet. Jeg driter vel i hva andre YouTuberer gjør. Dette er min kanal, og det er mitt arbeid, og min hobby og jobb. Så nå er det ute. Nå må vi få glede oss dette her, denne irriterende greiene, og i dag er det lille juleefter. I dag skal jeg vaske på rommet mitt. Nå har jeg sagt det nesten i hver vlogg, men det er fordi at jeg ikke har giddet gjort det. Jeg har bare ryddet litt, og så ser det dritt ut, ja. Jeg skal vaske på rommet mitt, støvsuge og alt sånn skit. Skal jeg pakke inn de siste gavene? Det er vel egentlig det, og jeg har ikke fått kjøpt gave til farfar, og det er litt krise, fordi jeg har kjøpt alle andre enn farfar. Og jeg vet ikke hva jeg skal gi. Snakker jeg snart det skjer noen ting. Beklager den vifta, men sånn får det egentlig bare bli nå. Planen for i dag er egentlig å spille Sims. Jeg skal spille Sims i dag, masse også, fordi det er så deilig å spille Sims. Og nå har jeg ferie, og nå er det liksom... Og så skal jeg rydde vaskerommet, som jeg har sagt. Jeg vil bare informere dere om en ting, og det er det at det er veldig mange YouTubere, mest i utlandet, som har pratet om det her. Og det er det at... YouTube er helt fucka om dagen, og mange blir unsubscribed fra kanaler til folk, og jeg har opplevd det. At jeg har gått inn, og så er jeg bare, hæ? Så står det ikke at jeg abonnerer. Og det er veldig, veldig, veldig irriterende, så YouTube gjør det altså selv, for jeg har i hvert fall ikke rørt. Og så kommer ikke alle videoene opp i newsfeeden, eller liksom på feeden. Så alle videoene mine får ikke alle med seg, fordi den ikke kommer opp hos mange. Så det dere da må gjøre for å være helt sikre på å få med dere alle videoene mine, hvis dere vil så klart, er å trykke på den bjella ved siden av navnet mitt under. Der hvor det står Amalie Olsen, og så står det abonner, og så står det en bjelle. Trykk på den bjella, og så trykker dere at dere får sånn varsling hver gang jeg legger ut video. For det kommer til å hjelpe både meg og dere veldig. Jeg ser nå at jeg har halvparten så, eller views av mine på videoene mine har gått ned veldig, etter den der glitchen, eller hva jeg skal kalle det. Abonnentene går kjempefint, men da bare videoene mine blir ikke sett like mange ganger som før. Da kan du sikkert ha noe med at ikke alle gidder å se alle videoene nå, men jeg har i hvert fall merket litt grann på det med YouTube, og det greiene der. Så jeg ville bare informere dere om at dere burde trykke på den bjella under, for å være sikre. Det er veldig mange YouTuberer som spør om det, og nå er jeg en av dem, fordi jeg er ganske drittlei at YouTube fucker seg så fælt opp. Liksom når PewDiePie klager, da er det ille. Så jeg vil bare si ifra om det. Vi skal tydeligvis til bestemor klokka 4 og spise grøt. Det er bra. Nå har jeg lyst til å lakke neglene mine, for jeg har faktisk spart bittelitt negler. Du ser det så hvitt.
Nå er jeg hos bestemor og bestefar, og vi skal til å dra. Vi skal innom butikken, så jeg fant av julegaven til pappa. Nå er jeg hjemme. Ikke filmet så mye, eller jeg vil ikke filme så mye, fordi det var... Det er liksom litt er privat, da. Så vi skal pynte juletreet etterpå, for det er alltid tradisjon at vi pynter juletreet 23. desember. Ellers i dag så har jeg ikke gjort en dritt. Bare spilt Sims, og det skal jeg gjøre nå. Og så skal jeg vaske rommet etterpå. Det er det som skjer nå. Og så rydde opp rommet mitt ferdig, nesten hvertfall. Det ser i hvert fall bittelitt mer strøkent ut. Og nå skal jeg gå og legge alle gavene mine som jeg har pakket inn til folk, og legge det under treet. Så det gleder jeg meg til. Jeg har sett litt på sånne jule... Nei, hei, pys! Sett litt på sånne juleting på TV som går på lille julaften. Og klokka er 10:30, og jeg begynner å kjede meg litt. Så nå skal jeg opp og spille Sims, fordi det er det beste jeg vet når jeg ikke har en dritt å gjøre. Så er det veldig deilig at jeg har ryddet rommet. Hei! Så nå skal Pus og jeg kose oss i senga og spille Sims. Noe som er veldig deilig, og så redigerer jeg vloggen etter det. Vi får bare kose oss litt, vi kan. Litt grann er vi to. Ja. Åh, ikke fint. Nå er klokka 12, og jeg har seriøst ikke gjort en drit i dag. Eller vi har vært hos bestemor og spist grøt, og så har jeg pakket inn gaver og lagt dem under juletreet, og så har vi pyntet juletreet. Ja, så har det ikke skjedd en dritt. Jeg bare slappet skikkelig av i dag. Og rydder rommet. Jeg skal støvsuge i morgen, for det glemte jeg. Og jeg har lakket negler. What the heck? Det gjør jeg aldri. Så det er litt kjipt at jeg ikke har gjort en dritt, men... Jeg tenker at det er ferie, og jeg... Må få slappe av litt av. Så, nå skal jeg egentlig bare redigere vloggen og sånn, for nå er klokka 12 som sagt. Akkurat 0000 nå. Så jeg får posta den i morgen. Jeg vet at dette var en kjedelig vlogg, men you asking for it, and I give you the shit you want. Jeg prøvde skikkelig hardt å spille Sims nå uten motherload-koden. Funket i 3-4 Sims-dager, og så var det rett på koden altså. Som sagt, nå skal jeg bare redigere denne, så jeg får den opp. Og så, ja, vi ses i morgen på julaften. Fytti katta. Så da snakkes vi. Ha det.